Tingnesbø inne på siste stående. Det meget rask skyting. Dette glimrende. Litt nøling på det siste, og der blir det en bom. Ja, skal vi se. Han setter den rett I frontruta på SUV-en. Ruta Karglas. Hei, det Johannes her. Det har skjedd igjen. Ja. Hurtigruta Karglas. Spesialisten på reparasjon og skifte av bilglass.